kanskje mine ideer tilhører de unge. Jeg vokste opp med dette stykket, fordi jeg hørte på det mange ganger, og jeg tenkte, herregud, det her er helt fantastisk, for ikke ett sekund kjeder jeg meg. Og så tenkte jeg, herregud, hvorfor har ikke dette blitt satt opp før? Alle bare narre hverandre før tida. Wow, for et stykke. Jeg skulle ha sluttet der for lenge siden. Jeg skammer meg. Ikke se på meg! Det er fantastisk skrevet. Med mindre noen setter kjepper i hjulene her, så må det jo bli en suksess. Jeg greide ikke male mer. Nå får da Kantis Dager endelig sin premiere i Norge. Og det er en stor glede.